Hvordan tror du verden ser ut når du er 35? Jeg tror den er ganske lik sånn som den er nå, men det er vel, kanskje det er litt mer med teknologi. Det kommer sikkert til å bli veldig trangt på veiene. Hvordan tror du det er når du er voksen i Norge? Jeg tror at det er i hvert fall veldig mange folk enn det det er nå. Og så er det sikkert flere hus og store hus. Jeg tror det kommer til å bo veldig mange folk ute på landet og sånn. Hvorfor det? Fordi jeg tror at de kommer til å synes at det er litt bedre, for da får man litt bedre plass og sånn. Kan hende, ja, det er mange som ikke har et sted å bo. Jeg tror det blir veldig tett. Og så er det litt sånn forurenset. Det blir litt vanskelig å puste. Så man bruker kanskje en sånn maske eller noe sånt, sånn at man ikke kan puste i en eksos. Og sånn, ja. Er det noe man kan gjøre for å unngå det? Det kan jo være at det finnes tog som man kan ta, og så da bruker man ikke så mye det flyet. Og da blir det kanskje litt mindre eksos i lufta og sånn. Jeg tror det kanskje er litt for mange folk. Fordi det er mange som kommer her fordi det er krig i landet sitt og vil beskytte seg. Så det er mange som kommer hit og i andre land. Hva skal man gjøre for å få plass til by? Man kan bygge flere leiligheter. Og ja, barnehjem og flere hus på landet, som jeg sa. Det er det jeg tror. Hvor vil du helst bo, da? Jeg vil helst bo i byen. Hvorfor det? Fordi der er det nærmere butikker enn på landet.